trekkspillmusikk og svartkrutt, så jeg ikke la med munker. Så det noe sånn, blir noe bra overgang, kan jeg. Nataja og Lars Johan skal snart til flyplassen for å hente munken som kommer tilbake til Norge. Buddhistmunker er pasifister, så før munken kommer må Lars Johan rydde bort våpenbøkene sine. Jakten på Bismarck. Vakre våpen, svart krutt. Jeg leser sånn bok for vek, og jeg løser alle bøkene. Noen er biblioteket fra historie, sånn fra krigen. Og så løser jeg alle om jakt og sånt nære. Faglitteratur. Vil jeg kaffe? Ja, ok da. Sier jeg så nå? Ja, ja. Ok.